Hei og velkommen tilbake til kanskje vi gjennomfører. Dritbra. God dag, god dag. Vi fortsetter å spille Metal Gear Solid. Alexander klarte ikke kontrollene så bra. Nei. Så jeg har tatt over kontrollen, og så skal jeg redde oss inn igjen, som Alexander selv sa. Ja, oh, nice dodge. Jeg tror kanskje det er en fordel med tanke på at vi ikke har noen rations igjen. Og at håpet barn, nei, det har vi ikke, nei, stemmer det. Håpet barn er såpass liten. Ja, men da tar vi sin sikkerhet for da. Du skal gjøre det lett for deg selv. Kødda. Kødda. Det er så litt kult. I eneren så var det jo sånn at alt av bakke og gulv var likt. Så ingenting lagde lyd. Du kunne ikke bli merket i Metal Gear 1 ved å løpe. Nei, stemmer. Hvis du løper her. Det var som å løpe på liksom silke. Ja, hvis du løper her på sånn gitter og sånn, så blir du merket. Ok, så det er en ny mekanikk på en måte da, i ja, den remaken her. Det er det. Så hvis du løper greit her, hvis du løper her, så lager du ikke noe lyd. Hvis du løper her, det hører jeg, det hører jeg. Og også en veldig kjekk ting med spillet her, at du kan gjøre sånn her. Tjoi! Oi. Da kan du snike deg forbi, og så bare sånn. Heistå. Grip level 1? Yeah, man. What? Vet du hvordan du får opp grip level? Du bare fortsetter å henge? Nei, ved å ta pull-ups. Nei! Du tuller! Hvis du tar 100 pull-ups, tror jeg, så får du level 2. Så får du level 2 grip. Og da kan du henge lengre. Ja. Ok. Da henger den vilt. Mot venstre eller høyre? Man henger vilt mot høyre. Da hiver vi ut en shaft grenade, og så tar vi et item som ligger i høyre hjørne her. Fordi nå disabler du kamera, eller? Puff, sånn ja. Da har den masse aluminium. Oh, thermal goggles, det er jo sykt handy. Lol, så tidlig? Ja, det er dritt. Åh, rekker vi den her da? Ja, det rekker vi. Ja, faktisk, så tidlig. Oi, det er vel dette. Oi, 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 my eyes. I see one person. And I see one person. You see one person. Skal vi se, da venter vi til det kameraet der går bort, og så går vi opp stigen. Det er så artig, fordi dette er jo spillet som egentlig er ment for meg til å spille på Let's Play, for jeg husker jo alt utenatt. Ja. Det er jo så sykt digg, fordi andre spill så bruker jeg kjempelang tid på å komme inn i rytmen, ja. Fordi jeg kan ingenting å spille. Og her er det sånn, det sitter nesten i musklene dine. Du har muscle memories på det spillet her, fordi du har spilt det så mye. Veldig mye. Jeg skulle ønske jeg kunne si det samme. Nei. Men vi kan jo se, altså, du kan gjerne ta føringen litt her, og så kan jeg prøve å ta over en, og så kan du bare ta over en når det går til helvete. Vi prøver. Det som er litt artig med det rommet her, må jeg nevne. Back in the day, så var det sånn at når du kom til et visst punkt i spillet, så fikk du beskjed av sjefen din på radioen din, at du måtte finne ut et telefonnummer til en som heter Merrill. Ja. Måten du fant det på var at Colonel sa «You have to look at the back of the CD case», sa han. Ja. Jeg skjønte ikke engelsk når jeg spilte det, for jeg var jo 9 år gammel. Stemmer det. Så det jeg gjorde var at det rommet vi akkurat så, jeg letet gjennom bak alle ting som så ut som en CD-hylle. Og så så jeg på baksiden for å lete det nummeret. Det var jo ikke før i ettertid jeg skjønte at han mener fysiske versjonen av spillet. Yes. Så må du ta coveret opp, og så skal du se hva nummeret er. Men det skjønte ikke jeg. Og nå sitter jeg med coveret her, og det er jo sånn som det var på originale PC-en-releasen. Det er det. Her er det da et bilde av kodekken med Snake og Meryl, yeah. Og så står det Meryl prikk, prikk, prikk. Det gjør det. Og kodekkenummeret er 145. Ja, det er akkurat som jeg husker det. Akkurat som jeg husker det. Oh, woman in the cell. Hør nå, Snake bare sånn, woman in the cell. Woman in the cell. Det som er ganske artig, det er en YouTube-film som er, jeg husker ikke hva han heter, men den inneholder alle scenene der Snake repeterer det personen sa før. Og den er sånn, vet ikke jeg, sånn 20 minutter lang. Fordi han det er så dårlig manus i noen av de spillene her. Sånn der. Stealth. Alt som, det er sånn, det er i fireren, så sier mora til Snake sånn, Snake, I am your mother. Og så sier han sånn, my mother. Det er sånn, bør Snake egentlig ha et hørselsapparat? Han burde egentlig det. Så jævlig burde han det. Så det vi fikk vite nå var at det er en innbrudstyv ved siden av oss her, som er kledd som en ninja, visst nok. Oi. Det vet jeg ingenting om, for jeg husker jo ikke noe. Nei, absolutt ikke. Så vet du hva, jeg husker en ting som jeg har litt vanskeligheter for å innrømme. Ok. Men se for deg meg som 14-15. Litt sånn prepubertal, whatever. Nettopp oppdaget det at jenter og sånn er pene. Ja. Og så var det nettopp det der med Woman in the Cell. Ja.
Oi, nå gikk jeg tilbake der, det var bra det. Ah, veldig bra faktisk. Ja. Greia var da at det skjedde jo ikke første gangen jeg spilte gjennom, for da var jeg såpass liten da. Men det var noen år etterpå hvor jeg hadde lest en eller annen walkthrough på Game FAQs eller noe. Og så var det et eller annet Game FAQs. Og der var det sånn, jeg vet ikke om du vet det, men i originale eneren så kan du snike deg over cella til Meryl. Ja, ja, ja. Og se på hun i undertøy. Ja, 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 det husker jeg så klart det. Og det var en skikkelig big deal, husker jeg. Det var big deal, ja. Og det var sånn, jeg måtte jo nesten gjøre det selv, ja. Det var dritnysgjerrig. Of course, alle gutter gjorde jo det. Hvem var det som ikke gjorde det da? Nei, jeg vet ikke, dem som ikke visste at det gikk an da, ja. Dem som ikke var på Game Fuck I Use. Game Fuck I Use. Game Fuck I Use. Nei, det er det som er sånn. Det er bare en sånn generell kommentar til spill. Så som jeg pleier å spille spill, ja, er at jeg har en playthrough, en blind playthrough først. Og det her gjelder spill jeg er veldig glad i da, eller spiller mye om igjen. Sjekk her nå. Er du klar? Jeg er så klar. Oh, ja. Det gikk litt dårlig det. No way. Du skal ikke ringe etter backup. Nei. Fordi jeg skal drap deg. Oi, jeg så den ikke. Hva i verden er det han driver med? Oi, alarm! Å nei, han dukker! Hva skjer med... Ok, når ble det her til Tekken? Skal vi se, nå skal jeg bare få han til å sovne, og så skal jeg stikke. Ok. Fordi nå tror jeg han kommer til å sende, backup, for å sjekke hva som foregår. Han gjør ikke det hvis du på en måte går... Ja, se der nå. Nå kommer det backup, så da må jeg raske meg bort. Ja. Det vet jeg faktisk ikke om jeg rekker. Jo, det går bra. Jeg var litt redd for at når en fiende ligger foran en åpning, at liksom, du får ikke gå inn i kravleanimasjon. Men det gikk. Det gikk heldigvis. De tenkte på det. Men ja, hva var det jeg skulle si? Jo, jeg pleier å spille spill på den måten at jeg har en blind playthrough først. Dette gjelder spill som jeg spiller mange ganger om igjen, fordi jeg synes det er et awesome spill. Første playthrough blind, og så tar jeg gjerne og leser en game fuck I use. Altså ja, en svær walkthrough for å få med meg alle de tingene jeg kanskje har misset. Nettopp, nettopp. Og det var sånn jeg oppdaget det der med Meryl da, ja. Bare for å ha en sidekommentar på det. Nettopp. Så ja, prepubertale meg hadde det veldig koselig med å se. Altså grafikken nå liksom. Vi snakker om liksom sånn, det var bra den blocky polygon truse. Japp, japp. Det var jo samme når du følger etter da, like ved Psycho Mantis. Ja, for da er det vel på toalett eller noe. Ja, og hvis du løper etter da, sånn rett etter du har gått inn på toalettet, ja, så rekker jeg ikke å, det er så teit å si høyt, så rekker jeg ikke å skifte. Nei. Så da lyda er det bare undertøy, ja. Det var sånn der, det var helt fantastisk. Det var sånn der, what? Oi. Er det mulig liksom? Jeg tror jeg er mensen. Uff, det var feil. Men hvor er det blodet kommet fra? Jeg blør. Jeg blør som bare faen. Er det derfor lifebaren din er gul også? Ja, og den eneste måten å få det til å hjelpe på er ved å sitte eller legge seg ned. Og da går livet opp, helt til blødning og gir seg. What? Er det også en ny mekanikk? Ny i form av at den kom i Metal Gear Solid 2, ja. Ja, ja, ok. Ja, fordi den har hentet veldig mye fra toeren. Den har hentet alt. Ok. Alle mekanikker omtrent her er fra toeren. I did not know. Det som er litt fint med den heisen her er at den overfører deg til en ny episode. Ja, det er ganske fancy. Det er en sånn maskin som ja, gjør det. Rett og lett, så i neste episode så får du se den skjermen her, ja. Men at vi er i B2. Det tallet på heisen kommer til å forandre seg på magisk vis. Rett og lett. Bare så... snap the fingers like. Tusen hjertelig takk for at du sjekket ut denne episoden av Kanskje jeg gjennomfører. Hvis du ikke har sjekket ut spillelista som den videoen du så nå tilhører, trykk nederst til venstre, så ser du resten av videoene i den spillelista. Yeah! Må trykke nå, altså.